Jeg ser en svart mann med kappe. Etter 3 dager med ny medisin, så ser jeg han her. Jeg fikk beskjed av han at jeg skal snart dø. Han befaler meg til å gå ut I denne fossen, som ikke så langt hjemmefra. Jeg kan huske at han sier at jeg skal gå ut I å drukne meg, og ikke skal si, jeg vil ikke, jeg vil ikke. Jeg kjemper imot I vannet, for jeg ønsker ikke dette. Jeg vil ha hjelp. Hver journal I dette rommet historien til et menneske. Silje Marie var 16 år og ble innlagt for første gang. Hun hadde en moderat depresjon. De neste 10 årene forsvant. Sykdommen utviklet seg til noe alvorlig. Hun fikk diagnosen schizoaffektiv lidelse. Hun hørte og så ting som ikke var der. Hun drev med selvskading og prøvde å ta livet utallige ganger. Hun ble satt på det meste som fantes av medisiner. De prøvde elektrosjokk, men ingenting hjalp. Det som til slutt fikk hun friske, var en psykiatrisk sykepleier, som var annerledes enn alle før. Hvis jeg ikke møtte Lone, jeg hadde enda vært innlagt. Jeg hadde enda hatt stemmer, hallusinasjoner. Det første som kjempet for å bli kjent med jenter, bak diagnosen. Det sjeldent at noen som så syke blir friske. I dag hun uten diagnose og uten medisiner. Hennes historie unik, også I verdenssammenheng. Hun og Lone invitert til New York for å fortelle sin historie til fagfolk fra hele verden. Hi. I'm Natalie. Hi. Yes. I'd like to say hi. Hey. Luna. Nice to meet you. So good to meet you. Hi, Silvia Maria. Hi. Nice to meet Welcome. You, too. I'm so glad you're here. It's been Me a too. Long time. We've been going back and forth. I have. This is great. And you have the program and all the information. Yes. Yes. Okay. You are presenting here. You're presenting downstairs okay. in the Great Hall. Okay. Okay. Mitt mål blir jo å gi henne lyst til å leve. Jeg har håp på deg, jeg har tro på deg. Jeg tenker at det vits, for du verdifull. For meg og for min tid. Og jeg tror at det noe der ute der fremme for deg. Åh, dette var noe annet å spise for middagen. At et menneske kan gå fra bunnløs og fortvilelse og bare vil dø, til å begynne å vurdere om livet kan være verdt å ta sjansen på. Berører meg jo både nå og den gang da. Sterkt. Silje Marie invitert av et forlag til å skrive bok sammen med Lone og en av sine tidligere psykologer. Jeg traff Silje Marie som pasient når hun var 18 år, og jeg var I min andre jobb som psykolog. Når du jobber som psykolog I det offentlige, så må du hele tiden forholde deg til sykdomstenkningen. Vi var hele tiden nødt til å legge en merkelapp som ikke passer så godt på et enkeltmenneske, et medmenneske, kan du godt si. Jeg trivs nok ganske dårlig med det, og det ble et naturlig valg for meg å jobbe privat etter hvert. Dette jo helt etter Hertavik forlag sitt hjerte. En solskinnshistorie, vil jeg påstå, Silje Marie. Mm. At det går an å være så syk, men allikevel bli så velfungerende. Mm. For mulighet til å formidle det, synes jeg helt fantastisk. Historien gir håp, og det jo det som pasienter pårørende ofte desperat leide etter. Det har blitt sagt at noen lidelser alvorlige, og du hadde en av de. Noen lidelser kroniske, du hadde en av de. Men så, ja,
Så plutselig så har du han ikke lenger. I løpet av en stund så går han over og kommer ikke tilbake inn. Jeg kunne tenkt meg å sette på journalen og sett på hva var det egentlig som skjedde i løpet av alle de årene. Jeg har jo selv fokusert på det at jeg faktisk ble friske. Jeg har også et liv som har vært 7 år før det. Det er stor sannsynlig for at det er flere svar. Hvorfor ting gikk sånn som det gikk, både positivt og negativt. So this is a true story, and now we welcome Silly Maria and Lena, please. Hello. Hi, my name is Silly Maria Strandberg. I'm 31 years old. I was a psychiatric patient for 10 years. And I'd totally given up on life, and I felt as if everyone else around me did as well. I remember the first time that I met Lone. I actually hated her from the first day I met her, and I really hated her. When she gradually, you know, let me in and let me talk to her, I would stroke her hand and just leave it there for a little bit, and she wouldn't pull away or she wouldn't reject that. Og det som var spesielt med Lone var at hun ga meg en klem. Hun holdt meg I hånda. I didn't really know what Silly Maria needed, but she seemed very vulnerable and like she was screaming for love, affection. She would look for my hand and seek my hand, and that was quite obvious. And I took that as a sign that this is something she really needs. Jeg lå I belteseng. Lone har suttet der og holdt meg I hånden, og så får jeg med meg at nå vi ferdig på jobb. Det vil bli veldig feil, og så plutselig reiser seg og går. Da har du ikke holdt det du lover, og du sitter ikke der nøkter ut på en måte og med og trygge. Når du har I hånden å holde, så kjenner du en varme. Du kjenner deg I livet, du kjenner deg verdifulle. Til hvert så hadde jeg en tettere fysisk kontakt med henne enn hva som var kultur på vår avdeling for de fleste, vil jeg tenke. Før kunne jeg aldri tenke meg godt inn I journalene. Men nå har jeg et ønske om å faktisk vite hva som egentlig skjedde. På bordet ligger de første årene av hennes 10 år lange historie. Det handler jo om å finne ut hva som skjedde de første årene, frem til jeg faktisk møter Lone etter 7 år. Jeg hadde blitt mobba I en 1-årsperiode og blitt utestengt. Jeg hørte ikke stemmer eller så ting. Jeg var lei meg. Kunne det gjøre meg så syk I så mange år? Parallelt sitter også psykolog Svein Gran og leser I journalen. Det ble veldig tidlig satt inn medisiner, og når medisinen ikke så ut til å virke, så ble det satt inn flere medisiner. Diagnosen som fikk når ble innlagt var moderat depresjon. Hun ble verre og verre I løpet av det første året, og kom nok lenger og lenger vekk fra både seg selv og sine egne følelser, og lenger vekk fra sitt eget miljø, foreldrene.
En liten time sør for Stavanger ligger Vikeså. En liten bygd med rundt 1000 innbyggere. Her vokste Silje Marie opp I et kristent miljø. Silje likte godt å være ute og likte godt å være sammen med gutter og spennende fotball. Da vi kom på skolen med oss, så sa læreren det at det ikke noen bulldozer som du snakket om, sa, for det hadde jeg nevnt før hun begynte. Hun mer sånn sårbar. Hun fikk ikke være med. Det var I grunn av en gjeng tre stykker. Og så ble hun skubbet vekk. De andre gikk på sitt, og så ble hun værende alene, kan jeg si. Hun hadde vanskelig for oss å få dette ut. Snakke med andre om det. Hun bare puttet det inn, så la det der, og så ble det en stor, vonde klump etter hvert, vil jeg tro. Jeg slapp litt kaffe. Takk. Men vi må ha litt kaffe. Hva husker dere egentlig fra sånn når jeg ble innlagt? Vi så at du var lei deg. Der er noe, men vi tenkte ikke noe mer over det, så derfor så kom det som et veldig sjokk. Jeg ønsker ikke å gå på medisin. Jeg visste jo ikke at jeg visste så mye om det, men for meg var det følte helt rart. Jeg kom inn der for jeg var lei, men jeg hadde opplevd mobbing. Jeg kom der fordi at jeg hadde knust selvbildet. For plutselig så skal du, ja, så skal jeg på medisin. Når du kom hjem, så hadde du jo en resept med deg. Jeg kom hjem fra forstillingen. Ja, du kom hjem fra den første innleggelsen. Da tenkte vi at den medisinen skal ikke du ha. Så jeg tog oss langt vekk I skuffa. Dere ville ikke så godt på medisinen. Jeg ville ikke. Jeg begynte jo. Ja, vi hadde ikke greia på dette her, og vi trodde på deg, som var behandlere, at det var det rette. Men jeg blir jo ikke bedre. Jeg blir jo faktisk dårlig. Ja, jeg går på masse nye medisiner og erstatter og begynner. Det ble så veldig mange sorter som du prøvde på. For etter hvert så ble det jo så galt at jeg så følte meg virkelig at du var syk. Selv om du ikke var det til å begynne med. Men det at jeg faktisk blir verre og verre. Ja, du gjorde jo det. Det går veldig kort tid før diagnosen forandres til noe veldig mye mer alvorlig. Og jeg lurer på hvorfor, hvordan kan det skje? Det skremmende å lese. Når jeg begynner på første medisinen, så står det at jeg begynte å høre en slags indre stemme. Noe som jeg aldri før hadde opplevd. Jeg forandres. Så konklusjonen at jeg nå har en alvorlig diagnose, men nødt til å ha mer medisiner. Jeg begynner på antipsykosemedisin. Så går det 3 dager, og jeg får min første hallusinasjon.
Når jeg begynner å lese dette her, så husker jeg jo med en gang jeg kjenner igjen følelsen. At han bak meg og forteller meg at jeg skal gå ut i den fossen. Jeg hadde aldri opplevd noe sånt før. Men det var ekkelt. Jeg var faktisk redd for at dette kunne være en bivirkning av de antipsykotiske medisiner jeg hadde begynt på. Og jeg prøvde å gi beskjed om at jeg har ikke lyst til å gå på dem. Men det blir avvist, og jeg blir fortalt at jeg ikke skal ta medisinen sånn sammenvist. Hun ble jo veldig ulik seg selv. Det var ikke Silje. Hun ville ta livet sitt. Og det var jo flere ganger hun var inne på det. Jeg vil ikke være her lenger. Det er ikke vits for meg å leve. Jeg har ikke vært noen ting. Vondt for meg å tenke på, ja. Alt det hun måtte gjennom. Nå leser jeg det som er blitt skrevet her. Behandlingen startet opp i september, men uten nevneverdig effekt. Man så tvert imot tiltagende tankekaos, selvmordsimpulser. Det var etter jeg begynte på medisin, at jeg begynte å hallusinere, jeg begynte med selvskadning og fikk selvmordstanker, og så videre. Ja. Den eneste perioden i ditt liv når du hadde hallusinasjoner, var i den perioden du gikk på disse medisinene, og de startet rett etter. Du begynte på medisinene, og det står som en kjent bivirkning. Mm. Så da må hun få lov å stille spørsmål. Tenk om det var en bivirkning. Når jeg leste gjennom journalen din, så jeg det med at de konkluderer med at du ikke har hatt en positiv effekt av medisinene. Men de tar ikke vekk medisinene likevel. De prøver heller å øke dosen, legge på nye medikamenter oppå. Det var jo først i den perioden du kutta ut medisinene at du ble bra. Så det er jo litt rart. Det er skammende. Mm. Fordi jeg var inne så lenge, og jeg ser at det er jenter som en gang var der, forsvinner. Dette er jo rundt om i det er i 99, ja. Da fortalte de oss, psykologstudenter, at det er ingen bivirkninger med de nye antidepressivene. Okay. Så de er kjempebra. Kjenner du noen, eller noen som kan forklare meg om det faktisk er mulig at jeg ble syk av medisinene? Det som har skjedd de siste årene er at det har jo vært noen forskere som har begynt å peke på at vi bruker mest sannsynlige medisiner som egentlig ikke virker og som faktisk er skadelige. Mm. Det er jo en debatt om det der. Det har blitt gitt ut noen bøker det siste som handler om det. For eksempel er det en i Danmark som heter Peter Götze. Hei, Silje Marie. Det var godt du kom. Hyggelig. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Ja, selvfølgelig. Jeg har en litt liten gavi fra Norge. Å, for søren. Norsk chokolade, det er ikke dårlig. Det er den beste. Takk skal du ha. Ja, sid ned. Ja, og lad mig høre lidt om, hvad du har oplevet. Nå leser jeg mine egne journaler. Jeg har sett en del ting som jeg stusser på, som jeg støkker litt av. Så jeg har en del spørsmål, så jeg håper at du kan svare meg på. Det skal jeg prøve. Ja. Jeg har bare lyst til å vise dette brevet her, som mine foreldre har fått. Bivirkningene er milde og oftest forbigående. Vi ved, at disse preparater øger risikoen for selvmord, ikke kun blandt børn og unge. Så at sige, at bivirkningene er milde, når en af bivirkningerne er selvmord, det kan man ikke hævde.
For etter jeg har begynt på dette her, så begynner jeg å høre indre stemmer, og jeg har selvmordstanker. Og da begynner de litt på en måte, oi, bør vi begynne med antipsykotisk? Så psykiaterne mente at når du hørte stemmer, ja, så skulle du også ha antipsykotikum. Ja. Jeg hadde aldri hørt noe før. Nei, og det er en velkendt bivirkning ved antidepressiva, at man kan utvikle psykoser. Okay. Så dette at du hørte stemmer, kan meget vel være en bivirkning. Men det er desværre sjældent, at psykiatere erkender, at det patienterne udvikler på ét lægemiddel, det kan være bivirkninger til lægemidlet. Så siger psykiaterne, nå, men nu har du to sygdomme, så nu skal du have to præparater, og sådan kan det blive ved, så mange patienter ender med mange diagnoser og mange præparater. Dette er et skriv av alle de medisiner jeg har gått på. Det kan være at jeg har glemt noe, men det er i hvert fall det jeg vet. Du har fået 5 forskellige antidepressiva og 11 forskellige antipsykotika og 7 forskellige andre præparater, hvoraf nogle er præparater mod epilepsi. Nej. Altså når man har forsøgt sig med nogle få præparater, og de ikke hjælper, så skal man holde op, fordi så hjælper andre præparater heller ikke. I virkeligheden ser det ud til, at man har gjort ondt meget værre ved at behandle dig med al den medicin. Jeg har alltid tenkt at jeg har en suksesshistorie. Har du? Ja. Efter alt det du har været igennem, tenkte du det var en suksesshistorie? Ja. Jamen det har jo været en katastrofe. Det var jo først, da du efter mange år mødte et fornuftigt menneske, ja, at du kom på højkant. Jo, men det var liksom... Ja. Hvis du ikke havde mødt det menneske, så havde du sikkert stadig siddet fast i suppedasen. Det tenker jeg også at jeg hadde. Hvordan kan du kalde det en succes? Alt det, du har været igennem? Jeg blev friske. Jamen, det er også, det er også dejligt. Men din karriere i psykiatrien har da været en katastrofe. Men... Sånn som jeg ser det, så har jeg blitt syk av medisinene som jeg begynte på nesten med en gang jeg ble innlagt. Det er viktig at jeg forteller de som faktisk står ansvarlige for hele systemet, hva jeg har funnet ut av. Hallo, Silje Marie. Kjetil. Takk for sist. Vær så god. Kjetil Hustoft er sjeflege med psykiatrisk divisjon på sykehuset i Stavanger. Han er den øverste ansvarlige for behandlingen psykiatriske pasienter får i dag. Jeg vil bare vise litt, bare litt sånn fra journalen, bare sånn at ja, du ser hva jeg snakker om. Mm-hmm. Jeg ble satt på 20 milligram i midten av september. Mm-hmm. Men så tvert imot tiltagende tankekaos, selvmordsimpulser den siste uken før innleggelsen. Jeg har begynt å høre stemmer. Dette er jo også bivirkninger som står. Nå er jo ikke jeg inne i hovedet til den som er behandleren din, sant? Nei, jeg har ikke hatt noe av dette her før. Tenker du det helt tilfeldig? Jeg tenker, er det medisinen som gir bivirkninger, eller er det en tilstand som hadde kommet likevel også, sant? Det er jo ikke alltid like lett å svare på, sant? Jeg begynner faktisk å se en skikkelse som forteller meg at jeg skal ut og drukne meg. Dette skjer 3 dager etter jeg begynner på antipsykotisk medisin. Og så tenker du skal skylde til medisin? Eller? Jeg tenker at når det skjer 3 dager etterpå, jeg har ikke hatt noe av dette før. Hva? Er det medisinens årsak, eller kunne det kommet likevel? Det er jo ikke lett å svare på, faktisk. Mm. Skal du få en vurdering av hva dette er riktig eller galt, så må jo uavhengige fagfolk gå igjennom. Men jeg skjønner spørsmålet du stiller, det forstår jeg veldig godt. Dette er det jeg går på de neste 10 årene. Mm. 6 forskjellige antidepressiva, 11 tonn antipsykotika og 7 forskjellige diverse medisiner. Over en 10-årsperiode, sant? Hvis ikke de hadde vært der, sant? Det er jo de spørsmålene ditt. Hvordan hadde det vært da, sant? De 6 år så hadde jeg en spesiell hallucinasjon. Det var at jeg så øyer. Ja. Den forsvinner. Den kommer når jeg begynner medisinen. Han slutter. Ja. Når jeg slutter. Og så spør du meg om jeg kan si at ja, det er på grunn av medisinene, sant? Hva du tenker om det? Ja. Ja, det... Det
Det synes jeg, altså det er jo viktig at det har du sett at sånn skjer det med en gang du slutter med medisinen, ikke sant? Alt er så tydelig gjennom hele historien. Ja. Med hvor tid jeg begynte på det, hvor tid jeg fikk det. Ja. Det liksom, gjennom hele historien så er det så tydelig. Mm. Jeg kan ikke konkludere sånn i den situasjonen vi sitter her og snakker om det. Men synes du uansett at det virker litt? Noen ganger så slutter jeg jo med medisiner hos pasienter for å se hvordan går det da, sant? Og hvis de har noen bivirkninger, forsvinner de eller forsvinner de ikke? Det har jo aldri hatt muligheten til. Nei. Jeg har bare blitt dårligere og dårligere og dårligere. Ja, ja. Mm. 10 år. Vi som helsepersonell må lære både den gode veien og the hard way. Jeg tenker jo at din historie er jo noe som vi kan lære mye av, sant? Mm. Symptomer som oppstår, og medisiner vi bruker, og særlig når det er et så langt behandlingsforløp som 10 år. Dette har åpenbart ikke fungert, da må vi begynne fra nytt igjen, sant? Det tenker jeg også noe vi kan lære, sant? Historien med Lone, den har skjedd, og den har vært alfa og omega for meg, samtidig som jeg vet også at jeg skulle ikke vært der i utgangspunktet. Og det er det jeg synes er vanskelig. Men allikevel så er de årene med Lone en kjempeviktig del av min historie. Det var sånn jeg kom videre. Når hun var såpass dårlig som hun var, og hallucinerte og impulsive og hadde suicidale atferd, det var da hun kunne hive seg foran biler og busser i fart med personalet med seg. Så ble det sånn at hun fikk ikke gå ut lenger. Jeg tenkte vel at vi må ta den sjansen på at vi kan musne hvis hun skal kunne fortsette å leve, for hvis ikke så må vi beskytte henne mer og mer og mer og mer og mer, og så må hun leve livet beskyttet på et rom. Og hadde vi tatt feil, så hadde hun ikke levd i dag. Heldigvis hadde vi rett at hun klarte å ha noe ansvar for seg selv når vi slapp opp litt mer. Derifra begynte hun å mestre noe av livet selv. Begynte å få øye for at kanskje kunne det være et liv for henne utenfor sykehuset. She never gave up on me. She always believed in me and she saw the real me. Now I'm able to use my story and my experience to hopefully make a difference in somebody else's life. En solskinnshistorie som på en måte har vel rost opp, og fantastisk historie at jeg kunne bli friske. Nå skal det snus på at jeg plutselig tar noe negativt å fortelle. Jeg var syk, men jeg blir frisk når det går 7 år, fordi at jeg møter deg. Jeg møter den personen som ser meg for den jeg er. Og som er der for meg, så gir meg håp. Jeg har blitt ødelagt før jeg fikk muligheten til å bli frisk til henne. Sånn ser jeg det. Jeg synes det er et tydelig bilde på det. Jeg klarer ikke. Jeg tenker at det er mange parallelle sannheter som går her samtidig. Mobbing, det vil påvirke deg på. Du ikke får lov å ta egne valg, eller ikke blir hørt, eller sett, eller bekreftet på eget valg. Der det ikke jobbes med selvfølelse. Jeg vet at du har stått på himla mye medisiner, og at den kan tenke seg at det er ganske problematisk, ikke sant? De har ikke gitt den effekten den har ønsket, og så har han prøvd andre ting, og mer ting, og mer ting, og mer ting. At det er uheldig. Ja, ingen problemer med å si det, men du har din historie, sant? Og jeg har mitt syn fra utsiden, da. Og jeg tenker mange faktorer som påvirker at det endte opp med å bli sånn som det ble. Jeg kan ikke være 100% sikker på at jeg ble syk i medisinen. Jeg hadde aldri noen av disse symptomene, bivirkningene, før jeg begynte medisin. Jeg har ikke hatt noen ting etterpå.
Den dagen jeg snakket med behandleren min, den første hovedbehandleren min, den dagen der, da skjønner jeg. Silje ventet på en telefon fra sin første behandler. Han var den første som satt på medisiner. Hva tenkte dere den, at medisin da skulle gjøre? Liksom? En har jo erfaring for at når det depresjoner, så kan medisiner hjelpe. Det står i felleskatalogen at pasienter under 18 år har en økt risiko for bivirkninger som selvmordsforsøk, selvmordstanker. Det er jo veldig oppsiktsvekkende. Ja, da, og på den tiden der, så det var ikke et preparat som jeg var fortrolig med. Og så tenkte jeg også at, ja, hva for ikke? Det går sikkert, det er jo antidepressiva, og du fremstod jo som veldig deprimert. Du sa selv du egentlig ikke visste så mye om bivirkninger. Jeg hadde ikke sett meg noe særlig inn i bivirkninger. Jeg overlod den affæren til legerne. Opplevde du å ha bivirkninger av det? Når jeg ser tilbake på de bivirkningene som står som en bivirkning, så ser jeg jo at det er veldig mye av det jeg faktisk har. Ja, ja. Og jeg hadde ikke dette før jeg begynte med medisin, og jeg har ikke hatt det etterpå. Nei, akkurat. Hva tenker du i dag om at det er en mulighet for at jeg faktisk ble verre av medisinene? Det er jeg åpen for, at du kan ha blitt verre av antidepressiver. Faktisk så tror jeg at sannsynligheten er ganske stor. Du skal jo roe deg og få mindre depressive symptomer. Mm. I stedet for da å tenke helt andre baner, så supplerte den bare med noe som kunne dempe. Det er ikke en god strategi, altså. På den tiden, min første tid, halvannet år cirka, hadde du 6 innleggelser. Ja, nei, og det bør jo være et varsko om at det er feil behandlingsstrategi. Du har vært uheldig. Altså, det har vært en sånn sammensurium av dine symptomer selvfølgelig på den tiden, og et hastverk. Jeg vil jo ikke frita meg selv heller i det. Jeg kunne jo stått opp, men jeg hadde ikke autoritet eller mod til å stoppe og si stopp en halv. Nei. Nei, men takk for at du har svar på disse spørsmålene. Jeg kjenner meg, jeg må bare legge ned telefonen, kjenner jeg. Lykke til. Okay. Takk for det, tusen takk. Ok, ha det godt. Når Silje Marie var 16, ble hun innlagt for første gang. I løpet av de neste 10 årene gikk hun på 29 forskjellige medisiner. Hun fikk elektrosjokkbehandling 18 ganger. Hun lå i belteseng 195 ganger. En gang lå hun der i 13 timer og 55 minutter. Hun møtte over 200 ansatte. En av dem ble redningen. Det hun frisknet til av, det var jo ikke medisinene. Det kan ikke ha vært det, fordi at hun hadde prøvd de medisinene i mange år. Det som hun frisket den til av, det var at nå er det noen som tror på meg. Hun merkte det. Hun sluttet med medisin og trappet ned, og jeg ser og fører meg Silje som stiger frem som et nytt menneske. Som virkelig har kommet igjennom en hard periode. Som et nytt, oppegående menneske, ja. Det var godt, det var veldig godt å oppleve det, for det er fantastisk å se at nå
Nå det virkelig skjedd noe alvorlig og godt. Viktig og godt. Ja, nå får jeg tilbake jenta, ja. Silje Marie sier at jeg har reddet livet hennes. Jeg tenker det har vært et samarbeid. Vi har reddet livet hennes sammen, tenker jeg. Det har vært et samarbeid etter hvert. Konsekvensen var fatale. Og det var 10-12 år av mitt liv som jeg mistet. Det er mange faktorer som har gitt Silje Marie det sykdomsbild du hadde. Tvangen, sykehusinnleggelse, medisinering, systemet med stor S, mobbing, sårbarhet i en god cocktail. I forhold til medisinering så er nok Silje Marie blitt både feilmedisinerte, for tidlig medisinerte og all for mye medisinerte. Som dere nå har hørt i dag, så var det ikke medisinen som gjorde meg friske. Jeg ble alvorlig syk først etter jeg begynte på medisiner. Og i dag så kjenner jeg at det, i mitt tilfelle så tenker jeg at jeg skulle aldri gå på medisiner. Det jeg mener at jeg egentlig trengte, det var at noen fortalte meg, det var ikke din feil. Det var ingenting galt med deg. Jeg trengte for å bearbeide det som jeg hadde gått igjennom, og jeg trengte for å bygge opp selvtilliten min igjen. Jeg har fått livet i gave. Det går ikke an å beskrive hvor fantastisk det føles. Det var tilfeldig at hun var der, og jeg var der. Det er det som er trist. At det bare er flaks. Når du eventuelt møter de menneskene som gjør den forskjellen.